Norecup, det for det meste masse lek og moro, men for noen så kan det være en glimrende måte å vise seg fram på. Ja, men så kan det hende at noen føler litt ekstra press når det står en fotballagent på sidelinja. Fyser! Kanskje ikke helt venn med trenerrollen, men fotballagent Stig Lillejord kunne ikke si nei til vennegjengen fra FUSA. Det en gjeng med kjempe ok gutter som har virkelig ønsker om å gjøre det bra. Så jeg har engasjert meg litt sammen med dem. Og FUSA kjører rett i angrep. 1-0 etter bare 5 minutter, og plutselig begynner målene å renne inn. 2-0. Det var bra. Alex, det går det sånn, ja. Så bare kjører vi på, så forsøker vi fire til pause, og så kan vi hvile til neste kamp. Han jo en karakter. Men det jo en ære for å ha en så, så stor mann med oss. Absolutt. Han noe flink, da? Ja, han veldig flink. Jeg tror han har fått oss til å bli så god vi kan. Og gode også gutta på damefronten. Og han den eneste som klarte å få telefonnummeret fra damene før han har spilt et minutt. Faktisk under oppvarming første dag. Lett. Det i fjerde etasje, Rika Victoria. Det bare å følge musikken. Du skal være ganske i D-O-M-M hvis ikke du finner frem, altså. FUSA vinner 7-0 over Os Nansen, men tankene går til en spesiell spiller som blir rammet av kreft like før turneringen. Johannes, du ser på. Du savnet her i Oslo. Vi digger deg. Ja, og FUSA de røyk ut i dag i 32-delsfinalen i avsluttspillet da de tapte 0-1 for Bremnes.